VG-kommentator Leif Welhaven. Begrepet uavhengighet og interessekonflikt dukker opp i debatt etter debatt på Play the Game, konferansen i Nederland. Her i Eindhoven samles representanter for idrettsorganisasjoner, dopingjegere, etterforskere, forskere og gravejournalister for å drøfte fremtiden til kampen mot doping, korrupsjon og hvordan idretten kan gjenopprette et sønderskutt omdømme. Et av nøkkelspørsmålene er om organiseringen av antidopingarbeidet er som det bør være. Les også Maktkamp i WADA. Prinsippet bak WADA-modellen er en 5-0-5-0-splitt mellom representanter for idrettsledelse og internasjonale myndigheter, der man alternerer på lederskapet. Men svakhetene ved systemet er dessverre stadig mer tydeliggjort. Her står idrettslederes inngrodde interessekonflikt helt sentralt. I utgangspunktet er jo insentivet til idrettsorganisasjonene at de ønsker å promotere egen idrett, lande TV og sponsoravtaler, ha full jubel og trøkk på tribunen. Er det ikke da en fare for at de ikke blir ivrige nok til å gjøre den ubehagelige jobben det innebærer å avsløre store stjerner for fusk og fanteri? Kan vi virkelig stole på at det har et sterkest mulig kontrollapparat? Mens WADA-sjefen Craig Reddy uttalte seg i veldig generelle vendinger på Play the Game, var den amerikanske dopingjegeren Travis Tygart usedvanlig tydelig på at WADA trenger langt mer uavhengighet fra idrettsorganisasjonene enn det har i dag. Det er også et spørsmål om maktforholdet er symmetrisk norske kroner. Idrettsorganisasjonenes representanter har gjerne har stått for rutinen og kontinuiteten, mens myndighetsrepresentantene har vært mer uerfarne, og gjerne med hyppige skifter. Dette er en av grunnene til at krefter i WADA, med visepresident Linda Hofstad Helleland blant forkjemperne, jobber med bedre koordinering av arbeidet fra myndighetssiden. Står man samlet, står man sterkere. Fra motsatt hold er veteranen Dick Pound blant dem som tar til orde for at nettopp uavhengighet ivaretas gjennom prinsippet om maktbalanse i WADA. Han mener det er viktig for antidopingorganisasjonen at verken idrettsorganisasjoner eller myndigheter kan overkjøre den andre. Enda lengre går veteranen Francesco Riccibitti, med lang fartstid som både IOC-representant og WADA-representant fra idrettssiden. Han kaller alt mase om uavhengighet en heksejakt, og forsvarer idrettens rett til å kontrollere seg selv. Omtrent her står vi, men hvor skal vi? Det er det ikke lett å ha fasiten på, ettersom utfordringene er mangefasetterte. Men den eneste farbare hovedveien begynner å krystallisere seg ut, dersom tilliten skal kunne gjenopprettes. Den veien går i retning av å redusere idrettsorganisasjonenes makt over antidopingarbeidet. Det er nemlig ikke så greit å skulle markedsføre og kontrollere på likt. Derfor må bukken ta noen skritt bort fra havresekken. Har du en mening om denne artikkelen? Du må bruke ditt eget navn hvis du skal delta i debatten. Respekter andres meninger og husk at mange kan se hva du skriver. Brudd på reglene kan føre til utestengelse.